Uendelige mengder. Vennlighet, det er et omstridt begrep. Og det er et komplekst begrep. Så vi kan spørre oss, er tida uendelig? Og svaret på det er ikke veldig enkelt. Så det er flere omstridte paradokser med uendelighet når det gjelder mengder, uten at vi skal gå inn på dem her nå. Det viktigste her er at vi skal vite at det faktisk ikke er et trivielt begrep. Derfor så postulerer vi et kommer vi med et postulat om eksistensen av uendelige mengder. Og postulerer at det finnes mengder med uendelig antall elementer. Og postulat, det vil si en påstand uten bevis. Så da kan vi definere oss en uendelig mengde, og en mengde som ikke er endelig, den er uendelig. Så konklusjonen, vi postulerer at det finnes mengder med uendelig antall elementer, og en mengde som ikke er endelig, er uendelig.